Hallo, hallo. Da var det luke 19, og nå har vi hatt så mye teknikker og øvelser og økter, og bare fokusert på den fysiske delen. Så da tenkte jeg vi skulle ha litt om matvaner og kosthold i dag, som er vel så viktig for å få et bedre liv, rett og slett. Og i dag skal vi prate litt om hvorfor ekstremdietter ikke fungerer over tid. Og grunnen til at vi skal prate litt om det i dag, er at vi nærmer oss nyttår, og det er jo en kjensgjerning at veldig mange utvikler fantastiske nyttårsforsett mens de har en hatt på høyet og et champagneglass i hånda. Virker som en kjempegod idé der og da. Og så får man litt panikk og litt stress når det begynner å nærme seg nyår, og så hiver man seg på en ekstremdiett. Og det funker ikke over tid. Og det er ikke bare noe som jeg mener og tror. Det er noe som forskning har bevist. Og vi skal prate litt om det nå. Så først og fremst så er det viktig at vi går litt inn på hormoner. For det er ofte snakk om viljestyrke når det kommer til å gå ned i vekt. Og det er ikke helt sånn det fungerer, at ja, det er bare de vil det ikke nok, eller ja, de har ikke sterk nok vilje, de gir seg bare. Det er andre ting som styrer det her, som er vel så kraftige, og det er hormoner. Så det er kraftige hormoner som styrer vår oppfattelse av appetitt, sult, og i tillegg så styrer det spisevannet vårt. Så hormoner inni kroppen vår som styrer de her tingene. Ja, du har en viss kontroll via viljestyrke. Problemet er bare det at viljestyrken, den brytes kjempefort ned når blodsukkeret kommer lavt, eller når du holder deg i et miljø hvor det ikke akkurat støttes opp under planene dine om å gå ned 10 kilo. For eksempel nå i juletida, kontorene rundt omkring, tempoet roer seg ned, kakeboksene har fyltes opp, og de har økt i antall, og twist-skålene de er fylt til toppen. Så det her er ting som virkelig gjør det vanskeligere å skulle klare seg med bare viljestyrke. Så skal vi prate litt om de her forskjellige hormonene som jeg nevnte nå nettopp. Og et av de er CCK. Kolecystokinin heter det. Dette hormonet det skilles ut i tynntarmen, og det skjer når fett og proteiner blir spist. Og vi har reseptorer både i magen og hjernen. Og når vi har masse CCK, så føler vi oss mindre sulten. For at i hjernen så demper det her hormonet sultfølelsen. Og det her hormonet er blant annet en av grunnene til at lavkarbo, høyprotein og høyfettdiett gjør at du føler deg mettere over lengre tid. Et tellhormon som styrer sultfølelse, det er GLP-1. Glukagon-likt peptid 1 heter det. Og det forsinker tømmingen av mageinnholdet, og det kommer til å føre til at du føler deg mett lengre. Et til hormon som du vil ha mer ut av, det er leptin. Det slippes fri fra fett, og det minsker sultfølelsen. Så hvis du vil ned i vekt, så vil du ha mer leptin. Og enda et hormon som stiller sult, det kalles for PYY. Gastric Inhibitory Polypeptide YY. Og det skilles ut av tynntarmen det også, i respons til når du spiser, altså når du får mat. Og det er stillende sult. Og det siste hormonet vi skal si litt om, det er grelin. Dette det dannes for det meste i magen, og det påvirker hypotalamus i hjernen for å stimulere sultfølelse. Så med andre ord, dette hormonet det vil du ha mindre av hvis målet er å gå ned i vekt. Så den ideelle kombinasjonen av hormoner for å gå ned i vekt, det blir altså da mer CCK, mer GLP-1, PYY og leptin, og mindre grelin. Ok, så er det over til studien. Endelig. Så studien, da var det 50 personer som gikk i 10 uker på ekstremt lav kaloridiett, det vil si 500 til 550 kalorier per dag. Dette var store personer.
Resultatet deres gikk ned ca. 9,4 kg fett og ned 4,1 kg fettfri masse. I løpet av året etter dieten så la de på seg halvparten igjen av den vekta som de gikk ned. Og etter de 10 ukene med diet, så hadde de da mindre leptin, mindre peptide YY og CCK, samt mer grelin og PYY. Og det igjen jo en veldig ugunstig kombinasjon. De føler seg med andre ord mer sulten. Og det vil si at de trenger mer vilje for å holde vekta nede. Ikke så veldig gunstig. Så kommer vi til det som er mest interessant og poenget med denne videoen. Det er nemlig hva som skjedde på lang sikt. Så ett år etter de hadde gjort det her dieten som varte i 10 uker, så hadde de fremdeles mindre leptin, peptide Y og CCK, og de hadde mer grelin og PYY. Det vil si at ett år etter dieten, så var de fremdeles mer sulten. Så hva forteller det her oss? Jo, det forteller oss det at du kan ødelegge mye ved å gå på crash-dietter. Og det gjør at du er nødt til å ha mer viljestyrke etterpå for å klare å holde den vekta du har mistet nede. Så du, fallhøyden blir egentlig større for deg. Du setter deg selv opp til å feile. Så gjør meg en tjeneste. Ta og så dropp det her pulverskiten og det her bargreierne og alt det her suppekurene nå i 2016. Ikke gjør det. Bestem deg for at, ok, i år, da skal jeg gjøre noe annet. Da skal jeg ta det sakte og rolig. Nå skal jeg bruke i hvert fall hele 2016 på å jobbe inn bedre treningsvaner, bedre kostholdsvaner. Og så skal jeg gå sakte ned i vekt, sånn at det blir lett for meg å ha en god hormonprofil som hjelper meg til å fullføre det her over lang tid. Og det kommer til å føre at du får de resultatene som du er ute etter. Det var dagens video. Litt lang, men jeg håper du fikk noe igjen for det. Og som sagt, dette er ikke noe jeg tror. Dette er forskning. Så kom tilbake i morgen. Da skal jeg hjelpe deg med noen kostholdsvaner som du kan starte med allerede nå. Og så du begynner å jobbe inn gode vaner før nyåret. All right. Ha det bra.